Jeg heter Ole Harald Flåten. Jeg jobber med vikingtidssatsing i Tønsberg, i stiftelsen Oseberg Vikingarv. Vi bygger vikingskip på gamlemåten med originale verktøy fra vikingtiden. Og vi har nå bygd en arkeologisk replika av Osebergskipet, Saga Oseberg, som ble sjøsatt i 2012, og har seilt med den siden. Og så har vi bygd en kopi av Klåstadskipet, som det tredje vikingskipet fra Vestfold. Ble sjøsatt i fjor. Og i år så begynner vi med en replika av Gokstadskipet. Og dere har vært litt involvert med Kreativt Europa. Det har vi. Dere var med litt i Follow the Vikings-prosjektet. Ja. Hva ditt inntrykk etter å ha vært involvert i Follow the Vikings? Det jo utrolig hvor mange land som har en vikinghistorie å se tilbake på. Ikke bare de skandinaviske landene, men også til og med Spania. Det veldig spennende å få kontakt med de andre, få utveksle erfaringer, se hva de legger vekt på, hva de har gjort og så videre. Så jeg opplevde vel det at det var nyttig. Det var nyttig å få kontaktene, det var nyttig å se ting fra andres synspunkt. Så får du selvfølgelig masse gode ideer selv også når du sammen med folk som jobber med omtrent det samme som du gjør. Ja, det Knut Børge Knudsen. Vi sitter i styret for stiftelsen Oseberg Vikingarv og jobber da med rekonstruksjon av funn fra vikingtid. Og jeg heter Einar Erlingsen og er styreleder for Oseberg Vikingarv. Merverdien tror jeg, deltagelse fra det vanlige publikum, som ikke nødvendigvis så veldig opptatt av arkeologi, men her kommer man på en måte en helt annen nærkontakt med historien. Man kan lukte den, man kan ta på den, man kan være motor på et vikingskip selv. Jeg tror kanskje merverdien det at det når ut til mange flere enn et vanlig museumspublikum. Det som så moro for oss, det at det mennesker fra alle lag og i Norge og fra utrolig mange nasjoner. Så hver helg, eller hver gang vi har åpent, så har vi besøk fra, det kan være fra Kina, det kan være fra Romania, det hele veien rundt. Og vi har også stolte av å kunne si at vi har hatt besøk av TV-selskaper fra nesten hele verden også, som filmer oss. Så vi absolutt på kartet. Og dette med at folk som Einar sier, fikk lov å komme ned på området, få lov å ta på gjenstandene som vi bygger, få lov å ha en øks i handa hvis de hadde lyst, og være med og bygge skipet, det har gjort at dette her har skapt interesse fra alle lag i folket, fra små barn til og oppover. Og vi har virkelig greid å få mer interesse for vikingtiden, mer interesse for hva Tønsberg og området Vestfold har vært i vikingtid. Jeg tror det mange som ikke fullt klar over den flotte arven vi har, og det det som vi synes veldig fint å få lov å være med på. Og hvis dere nå skal i gang med et europeisk prosjekt, Ja. Hva tror dere at dere kan tilføre Europa? Jeg tror vi kan tilføre etter hvert ganske mye kompetanse på vikingtidens håndverk, altså alt fra skipsbygging via smiding og treskudd til tekstil, fordi vi har lært utrolig mye gjennom disse nå snart 10 årene som vi har holdt på med å lage rekonstruksjoner av skip og gjenstander. Vi ser jo det, vi oppsøkes av mange miljøer fra forskjellige hold. Vi har for eksempel nærkontakt med museet i Waterford i Irland, som en av vikingbyene i Irland. Vi har hatt besøk fra universitetet i Istanbul, som har sendt oss arkeologer for å lære skipsrekonstruksjon. Vi får lørdag som kommer, får vi en delegasjon fra Ukraina med det samme utgangspunktet. De skal også lære skipsbygging fra vikingtid. Det tror vi kan bidra til. Ja, Ragnar Ortenli, jobber i kulturarv i Vestfold fylkeskommune. Vi jobber jo da ganske mye med vikingtid, og vikingtid jo internasjonalt i seg selv. Det i hvert fall ikke nasjonalt i seg selv. Så det jo det ene. Det andre at vi jobber jo veldig mye mot til sjuende og sist mot et internasjonalt reiselivsmarked.
sånn at den må spille inn. Så ser vi at det er jo dyrt hvis du skal prøve å feile, alle skal prøve å feile, så hvorfor ikke se til miljøet der mye av den prøvinga og feilinga er gjort, både da bidra med dine egne feil og det du har gjort rett, og ikke minst se hva som skjer der ute da. En ting er jo å se om det er også prosjekt der når vi skal inn med en økonomi selv, som kan gjøre at det lønner seg å være med i et prosjekt som utløser mer midler da. Ser du at det kan være en konflikt mellom dette å legge mer til rette for turisme og dette med kulturlivet i fylket? Ja, selvsagt. Altså, det er jo derfor vi klart må styre det. Så vi har jo en vikingtidssatsing der vi bruker rundt 3 millioner i året på den, men vi har fått en markedsplan til den, og den markedsplanen pekte jo ut en del områder vi burde satse på, Borre og Tønsberg. Nedtoning av Kaupang ble anbefalt, og da får du på en måte presset ført litt over til Borre og over til Tønsberg. Tønsberg er greit, her står de på en byggeplass som i liten grad gjelder fredning av kulturminner, og på Borre så har vi jo etablert oss utenfor fredningsområdet, sånn at da får vi på en måte styrt presset litt. Men så vil jo da alltid økt besøk på Borre medføre økt tråkk på gravhaugene og sånne type ting. Økte behov for beite, og det er da ting vi må avbøte igjen når vi flytter press. Så det er helt klart en problemstilling vi alltid må ha med oss.